Vi må unngå akkurat nå å bli bare opptatt av Norge. Norge er jo et europeisk land. Vi har masse kunnskap, masse erfaring, masse innsikt i mange typer spørsmål. Norsk politikk og måte å håndtere store samfunnsmessige spørsmål på. Det gjør Norge på mange gode måter. Det er mye å bringe til den europeiske debatten. Det handler om perspektiv, altså norsk politikk. Norske politiske løsninger må også våge å delta i det europeiske ordskiftet som går nå. Det går akkurat nå om hvordan Europa skal forholde seg til Afrika, hvordan Europa skal forholde seg til USA, til Kina, hvordan man skal drive grønt skifte, hvordan man skal drive med skatt, etc. Hvordan ser fremtidig kapitalisme ut? Denne diskusjonen foregår nå, og jeg er overbevist om at norske politikere fra hele politiske spektret egentlig har mye innsikt og veldig mye å bringe til den debatten. Så jeg synes at vi må unngå akkurat nå å bli bare opptatt av Norge. Men har du inntrykk av at norske myndigheter er interessert da, i å bli med på dette prosjektet? Altså som medlem, det tror jeg er litt sånn fremmed. Men jeg synes at Norge må oppdatere sitt forhold til EU. Og oppdatere sitt forhold til det som foregår i Europa. Det er kanskje den aller største delen av ressursene som brukes i Utenriksdepartementet, brukes jo på politikk overfor Europa. Men den er jo ikke så synlig i offentligheten, og det er veldig synd, gitt hvor mye større betydning det har, hva som skjer i Brussel og i europeiske hovedsteder. Hva tror du grunnen er? Er ikke vi nordmenn interessert i Europa? Nei, jeg tror vi er interessert i Europa. Det er så mange interessante ting som foregår i Europa, og der har vi i mediene har kanskje en del skyld. Mens dekningen av USA er totalt overdimensjonert. Det er jo ikke så utrolig viktig for norske lesere og seere. Vi trenger ikke å vite alle detaljene om valgprosedyrer i Georgia. Men vi trenger å vite mer om valgresultater og politiske strømninger i Europa. Men når da både NRK og andre nedprioriterer dekningen av Europa, så blir jo også folks oppmerksomhet deretter. Så vi må slå et slag for mer mediedekning av europeiske forhold.